Ja, fylkesordfører, det er jo en stor sak, en viktig sak, som gjelder kanskje ikke bare det her fylkestinget, men det gjelder faktisk fremtiden for denne Nordland fylket. Og det er mange partier som har vært på banen og bidratt overfor Stortinget. Denne saken ble da fremlagt i komiteen. Det er jo altså en langtidsplan for forsvarssektoren. Og det som da skjedde, det var det at Høyre sitt forslag, det fikk en stemme og falt. Og Venstre sitt forslag til punkt 3 vedtatt mot en stemme, og Høyre. Og fylkesrådets innstilling til punkt 7, det vedtatt mot 3 stemmer. Og det, så hadde Venstre et forslag til punkt 12, som fikk 4 stemmer og falt. Det er jo sånn at det går ut fra at partiene selv legger frem og forslagene og har en argumentere for dem. Da ser det ut som at saken er anses som framlagt, og jeg ønsker nå da å ha et dokumentar og si litt om saken fra KrF sitt ståsted. Fylkesordfører, jeg synes det har vært jobbet godt med saken, som jeg har sagt. Og det som jeg synes har vært veldig bra, det er at Fylkesrådet har vært ganske tidlig på banen. Og der var det en del føringer som ble lagt, og som jeg synes faktisk er kommet helt ned i Stortinget. Det ene det var at det skulle være langsiktig tilstedeværelse i nord. Det skulle være en tydeligere ledelse i nord. Alle tall måtte på bordet. Og vi så for oss at sivil-militært samarbeid og oppgaver ikke bare har fokus på det militære. Og det gikk jo på kystvakter, på helikopter og aktivitet og sånn. Disse er føringer som jeg synes er veldig bra, og som vi på mange måter må ta med oss videre. Dette er ikke minst det her med at vi tør å si at det tydelig ledes i nord, og at vi skal være i nord. Langsiktig tilstedeværelse i nord. En sak som har opptatt KrF mye, og det går jo på denne, jeg skal ta noen punkter av det som vi har fremmet her. Det går på dette med GIL. Det ble jo gjort et vedtak i 2012 som sa at Stortinget sa da at man skulle lokalisere Luftforsvarets ledelse til Reitan. Og styrkesjefen for Luftforsvaret vil dermed samlokaliseres med det nasjonale luftoperasjonssenteret. Det var jo en sak som ble vedtatt i 2012. Og jeg ønsker på mange måter at vi kunne løfte den opp, og vi har lagt den som nummer 1, for det er ganske viktig å få det på plass, at vi ikke får noen kamp på det. Og så er det en punkt som har vært i media ganske mye, og det er det med Andøya og Evenes her i Nordland. Og jeg har lyst til å si at vi har sagt en del løsning. Og da er det jo sånn at vi ønsker at Evenes flystasjon skal bygges opp som en viktig og kraftfull fremskutt kampflybase i nord. Og vi sier at disse maritime patruljeflyene skal være stasjonert på Andøya som i dag. Jeg har lyst nå, jeg må avslutte nå, jeg ser jo det, tiden begynner. Men jeg har lyst til å si en ting til Fylkestinget og fylkesordfører. Dette er en sak som ligger i Stortinget nå. Det er mange representanter som egentlig ikke har tatt noen standpunkt til denne saken. Og det er viktig for oss, uansett hva slags nes og hva slags farge vi har, at vi kan på mange måter bidra til at en del av disse tingene er i Nord-Norge og ikke blir flyttet sørover. Takk. Takk for det. Da er det Marianne Brandt, Høyre, og deretter Arne Ivar Mikkelsen. Marianne Brandt, vær så god.
fylkesordfører. Jeg ber om å få fremme følgende forslag fra Høyre. Fylkestinget i Nordland stiller seg bak de strategiske grepene som er gjort for å endre forsvaret i henhold til fremtidig trusselbilde og for å sikre et bærekraftig forsvar for fremtiden. Det er viktig at forsvaret fortsatt har en høy aktivitet i nord. Nordland fylkesting forutsetter at investeringstakten i forsvaret økes og gjennomføres. Fylkestinget i Nordland forutsetter at dersom de strukturelle endringene medfører negative konsekvenser for lokalsamfunn, at dette kompenseres for. Jeg anser da saken fremlagt fra Høyre. Takk. Takk for det. Arne Ivar Mikkelsen, Venstre. Deretter Bjørnar Skjæran. Arne Ivar Mikkelsen, vær så god. Ja, fylkesordfører, nå har jo mine to føringsoffisere til høyre og venstre den i salen sagt at jeg skal snakke sakte og høyt. Så, det skal jeg prøve på. Dette er en god mulighet til, den klokka ikke startet, hvis dere vil ta tida. Det er en god mulighet til å si noe konkret om langtidsplanen for forsvaret. Det er en sak Venstre og undertegnet har brukt særdeles mye tid på. Mye er bra innstillinger som ligger her i dag. Og så vil jeg ta litt tak i det KrF sin representant sa nettopp, det at det er ikke alle her som har tatt standpunkt. Det har Høyre gjort, det skal de få kredit for, selv om jeg ikke er enig i standpunktet. For jeg vet i hvert fall hvor jeg har de. Venstre vil arbeide for en styrking av Hæren, spesielt i Nord-Norge. Dette vil omfatte planlagte investeringer, helikopterkapasitet og en reetablering av den tilstedeværelsen som tidligere var i Finnmark, samt luftvern og artilleri. Vi vil arbeide for etablering av et mer slagkraftig heimevern og en større hærreserve som kan bidra til dybde og utholdenhet i forsvaret av egne landareal. I tillegg mener vi at det er nødvendig å styrke det mobile nærforsvaret av kysten. Derfor går vi inn for å beholde kystjegerkommandoen i Harstad og Sjøheimevernet. Regjeringen foreslår å investere stort i strategiske kapasiteter som kampfly, ubåter og fregatter med langtrekkende missiler samt nye marine patrullefly, P-8. Vi er uenige i omfanget av disse prioriteringene og vil i sterkere grad vektlegge kapasiteter og investeringer knyttet til forsvaret av land og kyst. Det skyldes først og fremst at landforsvarets tilstedeværelse gir større fleksibilitet og flere responsmuligheter overfor trusler og press mot Norge. Vi må ikke glemme at det kan være mange ulike sikkerhetsutfordringer som kan oppstå mellom fred og krig. Og derfor er det av stor betydning for Norge at vi innretter vårt forsvar på en måte som gjør at vi selv kan håndtere flere av de situasjonene som kan oppstå mellom de to ytterpunktene, krig og fred. Vi mener at langtidsplanen lener seg for tungt på NATO, og vil gjøre det vanskelig for Norge å håndtere potensielle konflikter ved vår nabo Russland. Så til vårt forslag til innstilling. Jeg ønsker å freske opp punkt 3 litt. Venstre ønsker å foreslå følgende. Fylkestinget legger til grunn at de maritime patrulleflyene skal være stasjonert på Andøya flystasjon. Opprinnelig stod det være opptatt av. Og så forslag til nytt punkt 12. Fylkestinget legger til grunn at P3 Orion beholdes inntil videre. Flyene er nylig oppgradert og er fullt ut operativ i mer enn 10 år. Da regner jeg Venstre sitt forslag, sine forslag som fremlagt. Takk. Takk for det. Da er det Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet, deretter Bente Anita Solås. Bjørnar Skjæran, vær så god. Fylkesordfører, nordområdepolitikken og sikkerhetspolitikken er uløselig knytt til hverandre. Da Jonas Gahr Støre i 2005 lanserte nordområdepolitikken som Norges viktigste strategiske satsingsområde, så var det tungt begrunnet i sikkerhetspolitiske interesser. For i nord er det Norge som definerer NATO sin yttergrense. Samtidig er det her vi har behov for å forstå og samhandle med Russland, og det er her vi står overfor våres eneste reelle militære trussel. Stikkord i den sammenhengen er fasthet, forutsigbarhet og langsiktighet på den ene siden, og dialog og samarbeid på den andre. Vi må ha et troverdig forsvar i nord, samtidig som vi bidrar til avspenning. Det er, fylkesordfører, behov for en tydelig tilstedeværelse i nord, med nærvær både når det gjelder styrkeproduksjon, men også i form av strategisk og operativ ledelse.
Dette var bakgrunnen for at Stortinget i 2008 besluttet å etablere FOH, altså Forsvarets operative hovedkvarter, og plassere det strategisk i nord. FOH ble med plasseringen på Reitan NATO sitt viktigste vindu mot nordområdene. Det var også en vesentlig del av bakgrunnen for beslutningen om å etablere luftforsvarets ledelse, GIL, i lag med FOH og sitt eget luftoperasjonssenter, NEOC, da vi behandlet den forrige LTP-en i 2012. Fylkesordføreren, begge disse beslutningene ble fattet mot stemmene til dagens regjeringspartier. I det nye forsvaret vi skal bygge, med fullintegrerte våpensystemer, er det enda viktigere enn før at ledelsen sett samlet, noe også forsvarssjefen påpeker i sitt fagmilitære råd. Svaret på det nye internasjonale bildet, og det Russland vi må forholde oss til i dag, er derfor åpenbart. Vi må styrke FOH på Reitan og sørge for at vi har et troverdig forsvar i nord. Fylkesordfører, regjeringen foreslår å legge ned Andøya flystasjon. Det vil svekke den norske forsvarsevnen. Av den grunn bør Stortinget videreføre en delt løsning der Evenes bygges opp som en viktig og stor framskutt kampflybase i nord, samtidig som de maritime overvåkningsflyene er stasjonert på Andøya. I en delt løsning vil bygningsmassen på Andøya og Evenes kun gjenbrukes. Den vil også gi lavere risiko, økt sikkerhet og større fleksibilitet i en konfliktsituasjon, videreføring og videreutvikling av Andøya testsenter, og man unngår uakseptable samfunnsmessige konsekvenser. Evenes og Ofoten kan bygges opp som et kraftsenter i forsvaret uten nedlegging av Andøy, og dette er viktig. En kraftfull framskutt kampflybase på Evenes og videreutvikling av Sjøforsvarets eneste base i nord i Ramsund som maritim logistikkbase for både overflatefartøyer og ubåter vil bidra til å styrke forsvaret i nord. Fylkesordfører, avslutningsvis, i de andre forsvarsfylkene er det etablert tverrpolitisk enighet om tilnærmingen til langtidsplanen. Sjø til Troms, til Finnmark, til Trøndelag i Østfold. I Nordland startet vi godt for et år siden, men etter at regjeringen la frem sin proposisjon rett for sommeren, så har Høyre vært en annen vei i Nordland. Det er spesielt i Nordland, og jeg er oppriktig bekymret for hva det vil ha å si når forhandlingene nå pågår i Stortinget. Takk, da er tida ute. Bente Anita Solås Høyre, deretter Allan Ellingsen. Bente Anita Solås, vær så god. Takk, fylkesordfører. Langtidsplan for forsvarssektoren er en helhetlig plan for hele Norge. Og det gjør at vi da må se på forsvaret og landet vårt og fylket vårt i et helhetsperspektiv. Så hvorfor har vi et forsvar? For oss er det et viktig poeng at vi har en robusthet hva angår å forsvare landet vårt. Det er et endret trusselbilde. Det er viktig å håndtere de truslene som det lille landet vårt kan utsettes for. Og det er viktig å ikke bare bygge et forsvar som er mer rustet for fredstid enn for krigstid. Nå foreligger altså denne saken som et høringsinnspill til fylkestinget, og da undrer jeg meg på hvorfor. Fylkesrådet har allerede vært i stortingskomiteen og gitt sitt høringsinnspill. Høringsfristen er gått ut. Fylkesordfører blir referert i Avisa Nordland på at det som vi kommer frem til her på dette fylkestinget skal sendes som en uttalelse til Stortinget. Frist for høringsuttalelsene er allerede gått ut. Unnskyld. Og da lurer jeg på, er det søkt om å innvilge en utsatt høringsfrist som fylkestinget ikke er kjent med? Alt henger sammen. Det gjør det også når det gjelder finansieringen av forsvaret. Om noe skal inn, hva skal da ut? Hvordan skal man finansiere de innspillene som her er lagt frem i saken for oss? Det gir ikke denne saken noe svar på. Når dette foreslås endringer, så må vi også være oppmerksom på at andre ting kan settes i spill av prosjekter her nord. Alt henger sammen. Hvis vi ser Nordland som en helhet, så er det totalt sett forslag på en økning av kampkraft og tilstedeværelse i tråd med endret trusselbilde, samt arbeidsplasser. Og vi i Høyres fylkestingsgruppe støtter oss til regjeringens langtidsplan, som bygger på fagmilitært råd og Forsvarsdepartementet sine faglige vurderinger rundt hva slags forsvar Norge bør ha for å være best mulig rustet i en krigssituasjon. Vi har tillit til det fagmilitære rådet, og vi er også opptatt av
Og det her er meget viktig. Vi er veldig opptatt av at Stortinget kommer frem til så bred mulig enighet som mulig for å få en god forankring av Norges forsvarspolitikk. Fylkesordfører, vi er også glad for at denne planen gir et historisk økonomisk løft for forsvaret, og at Nordland befester sin posisjon med både tilstedeværelse, kampkraft og militære kapasiteter. Takk. Takk for det. Da har representanten Solås pådratt seg 2-3 replikker. Kjell Are Johansen, Bjørnar Skjæran og Arve Knudsen. Kjell Are Johansen først, vær så god. Fylkesordfører, det kunne vært mange punkter vi kunne ta replikk på her, men jeg skal ta det første. Representanten fra Høyre sier at Høyre sitt forslag bygger opp under en robust forsvarspolitikk, robust basestruktur. Er det robust å ha en operativ flyplass igjen i Nord-Norge, Evenes, dersom vi skulle bli satt under et angrep? Synes representanten fra Høyre at det er robust og god forsvarspolitikk? Takk for det. Jeg ønsker å svare på replikken. Ja, gjerne. Men hvis det var flere replikker, så kan jeg kanskje samle opp. Ja, det velger representanten Solås selv. Men man kan ikke regne da med å få mer minutter. Nei, men jeg kan godt svare da etter hvert. Hvorvidt det skal være en eller flere flyplasser her i Nordland, det tenker jeg at det er de som har med faget å gjøre, det er de som kan det. Og jeg setter faktisk min lit til at de som har jobbet frem den langtidsplanen som nå foreligger, at de vet hva de snakker om, og de har funnet de løsningene som de tenker er best. Og så gjenstår det jo likevel å se hvordan Stortinget behandler det her. Hva sluttresultatet blir, det kan jo ingen få si nå, men vi håper som sagt på en bredest mulig enighet. Takk for det. Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet. Deretter Arve Knudsen. Fylkesordfører, jeg må si jeg er forundret. Jeg lurer på hva det som skjer i Nordland Høyre. Det er altså sånn at en ut av de viktigste debattene som går i Norge, går akkurat nå. Og Fylkestinget har altså fått en mulighet til å drøfte og gi sine innspill rett inn i det som vi vet er intensive forhandlinger som går i Stortinget. Det forundrer meg at noen synes at det er problematisk og skal delta i det. Men det føyser først og fremst inn i rekka. Jeg husker tilbake til når vi hadde redegjørelsen om fagetatene sitt fremlegg til Nasjonal transportplan. Da var det også sånn at Høyre synes det var vanskelig at vi skulle diskutere det før man har fått avklart fra Høyres hus hva man skulle mene. Ønskes du å svare på replikken? Ja, fylkesordfører, svarer gjerne hvis at jeg bare får et klart spørsmål. Arve Knudsen, KrF, vær så god. Ja, fylkesordfører. Når det blir sagt at vi trenger en bred forankring, så jeg er enig, vi trenger en bred forankring. Og mitt spørsmål til Høyre, det vil være, er man ikke urolig for når det snakkes om at det skal være tydelig ledelse i nord, at alle tallene skal på bordet og langsiktig tilstedeværelse i nord? Er man sikker på at det blir slik som Nordland Høyre har tenkt? Takk, fylkesordfører. Om det blir slik som Nordland Høyre har tenkt, Nordland Høyre har absolutt satt sin lit til at det forelagte saken, altså langtidsplanen, faktisk er utarbeidet av folk som kan det her. Og vi setter også våres lit til at Stortinget er kompetente folk som faktisk kan ta de avgjørelsene politisk på sentralt nivå når det gjelder forsvaret av Norge. Jeg er urolig på lik linje som enhver annen representant for at lille Norge ikke skal ha et godt nok forsvar. Derfor ønsker vi jo et godt forsvar. Derfor satses det nå på forsvaret. Og så må du ikke herske noen som helst tvil om at vi deltar i debatten. Et hvert parti ved dette fylkestinget har vært i hver sin tur på Stortinget eller i komiteen og ytret sine ønsker omkring hvordan forsvaret bør være og komme med sine innspill. Så også gjør jo selvfølgelig også Nordland Høyre.
Jeg er ikke et øyeblikk i tvil om at Stortinget vil få takk, den bredden av innspill som de trenger. Ute. Takk for det. Vi er ferdig med replikkordskiftet, og vi går videre på talelista. Neste taler ut er Allan Ellingsen, FRP. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 talere til på talelista. Kan fylkesordføreren driste seg til å sette strek under representanten Ellingsen sitt innlegg? Det ser sånn ut. Vær så god, Allan Ellingsen. Ærede fylkesordfører, i valgkamp er vel kanskje ikke forsvaret det mest sexy å prate om. Men hvert fjerde år så blir plutselig forsvaret interessant. Det er litt synd, fylkesordfører, for at forsvaret av Norge, det er utrolig viktig. Det er for sent å forsikre huset når det har brent ned. Og i folkeopinionen så er det kanskje sånn at man prioriterer kanskje ikke forsvaret bestandig like høyt, fordi at det er ikke like attraktivt å prate om og gir like mange velgere. Forsvaret er fullt ut like viktig, og det er vel derfor at man nå legger opp til et bredt forlik i Stortinget om langtidsplan for forsvaret. Det er en langtidsplan, fylkesordfører, som jeg håper kommer til å bli forandret i forhold til det regjeringen har lagt frem. Vi snakker ofte om arbeidsplasser, og det er klart arbeidsplasser er viktig, men forsvaret er ikke først og fremst der for å opprettholde arbeidsplasser. Men forsvaret er der for å forsvare Norge. Andøya flystasjon er lagt på banen, og er trua med å bli avviklet i løpet av noen år. Det er Nordland Fremskrittsparti sterkt imot, av følgende begrunnelse. Først og fremst så mener vi at det er en faglig god begrunnelse for å opprettholde miljøet som er på Andøya. Man har erfaringer fra blant annet nedleggingen av Bodø hovedflystasjon med flytting til Ørlandet, som nå viser seg å bli nesten 10 milliarder kroner dyrere enn det som var antatt. Fordi at av og til er det sånn at man tenker på penger i forsvarsøyemed. Og det er for så vidt kanskje ikke det viktigste. Men når man skal legge ned en base med begrunnelse i penger, så er det viktig å ta med seg de samfunnsøkonomiske konsekvensene. Det andre tingen som jeg vil fremheve, det er faktisk betydningen av at kystjegerkommandoen videreføres. Om det er i Harstad, om det er i Ramsund, ja, gjerne legges til Ramsund. Og grunnen til det, det er ganske enkelt det at kystjegerkommandoen, eller marinejegerkommandoen, det er en av verdens fremste elitestyrker. Og jeg kjenner til at det foregår en profesjonskamp innad i mellom de forskjellige forsvarsgrenene i forhold til å ha elitestyrker. Og jeg tror at kystjegerkommandoen er avgjørende for rekruttering til marinejegerkommandoen, og at den skal fortsette å eksistere, og det tror jeg er viktig. Så fylkesordfører, med tanke på hvem som egentlig flytter den reelle kampkraften sørover, så tror jeg at Fremskrittspartiet i denne saken står sterkt, og vi kommer til å jobbe med nebb og klør for å beholde Andøya og kampkraft i nord. Takk for det. Da er det Marius Meisfjord Jøssevold, SV, deretter Sandra Tønne. Representanten Ellingsen kan få lov å gå og sette seg. Og strek er satt. Fylkesordfører, først så har jeg lyst til å berømme folket på Andøya og i Vesterålen. Det har vært et fantastisk engasjement rundt flybasen på Andøya, som er for alle gode formål, både brød og smøre, for befolkningen i Andøy-samfunnet. Og ofte når vi ifra nord, eller når folk kommer til sentrale strøk for å kjempe for sine egne forsvarsinstallasjoner, så blir man møtt med at det her, det er jo bare distriktspolitikk. Det er jo bare distriktspolitikk dere snakker. Nei, det er ikke det. Det handler faktisk om, som representanten Bente Anita Sola sa, at vi må stole på de som kan det her best. Hvem kan overvåkingsfly i nordområdene bedre enn Andøy-samfunnet?
Hvem kan overvåkingsfly i nordområdene bedre enn representantene fra Offisersforbundet i Nord-Norge og i Norge, som faktisk har vært knalltydelige på at den løsningen med overvåkingsfly på Andøya, QRA-en på Evenes, er den beste løsningen for forsvaret? Jeg oppfatter da at representanten Solås her prater mot seg selv og mot bedre vitende. Nå minner jeg altså fylkesforvaltningen på at strek er satt. Man bør ikke, og man skal ikke henvise da til representanter som ikke har mulighet for å ta replikk eller ta ordet. Det er greit, fylkesordfører. Jeg tar det til etterretning, eventuelt orientering. For øvrig så må jeg si at jeg er veldig glad for at fylkesrådet har lagt fram en innstilling som er så tydelig i sine prioriteringer for Nordland, for Nord-Norge, for nordområdene. Som representanten Skjæran sa, så er nordområdene veldig viktige for den sikkerhetspolitiske situasjonen. For øvrig så sa han så mye som jeg absolutt kunne sagt selv. Men jeg må jo også få lov å legge Forsvarspartiet Nordland Høyre en liten visitt, som faktisk har abdisert fullstendig i forsvarspolitikken i denne sammenhengen. Som har sett seg selv helt på sidelinja, som ikke er med å debattere annet enn rent oppgulp ifra det som regjeringen har produsert. Det er ikke god nordlandspolitikk, og det er ikke bra for det klimaet vi skal ha i denne salen heller. Og jeg er veldig glad for at Fylkesrådet egentlig har knesett det som er SV sender linje i forsvarspolitikken, nemlig mer forsvar, mindre angrep. Takk for det. Vi går videre på talerlista. Da er neste ut er Sandra Tønne, deretter Per Gunnar Skåtom. Sandra Tønne, Arbeiderpartiet. Vær så god. Fylkesordfører, det er en kjensgjerning at forsvaret står overfor enorme omveltninger i tida som kommer. Langtidsplanen regjeringen la frem dagen før sommerferien åpner for store forandringer hva angår forsvaret sin innretning. For mens vi andre krangler om fly her og båt der, bekymrer sjefen for Hæren seg for fremtiden til sin egen avdeling. Retningsvalget i langtidsplanen er tydelig. Regjeringen prioriterer de såkalte strategiske kapasitetene. Det vil si kampflykjøp, ubåter, helikopter og nye etterretningsfly. Investeringer i Hæren og Heimevernet er derimot satt på vent. I langtidsmeldingen for Forsvaret heter det, og jeg siterer: «På tross av omfattende arbeid og grundige analyser gjenstår det sentrale spørsmål om den langsiktige utviklingen av landmilitære styrker.» Citat slutt. Sjefen for Hæren vet dermed ikke hvordan midler han vil få til å drifte sin egen avdeling i tida som kommer. Spørsmålet skal utredes videre og legges frem ved en senere anledning. Når utredningen skal gjøres og når den forventes ferdig, er det ingen som vet. De store moderniseringsbehovene som Hæren selv har identifisert, herunder nytt artilleri, nye stridsvogner og nytt kampluftvern, blir lagt på is. Som det ser ut nå, betyr det at Hæren og Heimevernet slankes. Og at brigaden i Nord-Norge mister stridsvogner og artilleri. Kan vi finne oss i at viktige veivalg for Forsvarets landbaserte styrke blir utsatt? Avgjørelsen om å utsette Hærens fremtid er oppsiktsvekkende når man ser den i lys av en uttalelse forsvarssjefen kom med tidligere i år. Og jeg siterer: «Det verste som kan skje, sett med mine øyne, er at nødvendige beslutninger uteblir.» Sitat slutt. Jeg trenger vel kanskje ikke å påpeke at det er nettopp det her som nå har skjedd. Hvordan forventer regjeringen at Forsvaret skal klare å samlokalisere sine avdelinger med så store usikkerhetsmomenter rundt fremtidsutsiktene til en av de? Fylkesordfører, vi kan ikke akseptere en sånn avvæpning av Forsvaret.
Vi kan ikke sitte og se på at regjeringen legger opp til et norsk forsvar uten evne til å forsvare. Framtiden til Hæren må avgjøres snarest. Takk. Takk for det. Da det Per Gunnar Skotum Rødt, deretter Trud Berg. Per Gunnar Skotum, vær så god. Takk, fylkesordfører. Rødt kommer til å støtte det forslaget som er lagt frem av Venstre, for det løfter og tydeliggjør spørsmålet om plasseringen og bruken av Andøya flystasjon. Vi ønsker anledning til å stemme mot punkt 7 i framlegget under stemmegivningen, fordi at vi ønsker ikke en ytterligere integrering i NATOs kommandostruktur. For øvrig så støtter vi innstillingen, og vi støtter de resonemangene som gruppeleder for Arbeiderpartiet ga uttrykk for når det gjelder den balanserte forsvaret i nord. Når jeg har sagt det, fylkesordfører, så kommer jeg til å snakke om ikke noe helt annet, men jeg kommer til å konsentrere meg om det internasjonale sikkerhetspolitiske bildet som ligger bak den forsvarsstrukturen vi da nå diskuterer. Fylkesordfører, da Sovjetunionen og Østblokken raste sammen rundt 1991, så ble det inngått en avtale mellom NATO og Russland om at USA skulle ikke pushe på for å integrere de tidligere Østblokklandene i NATO-systemet. Dette ble brutt fullstendig av USA, og USA har siden den gang integrert en rekke land langs hele Russlands sørgrense og vestgrense inn i NATO. I tillegg, fylkesordfører, utplassert missilbatterier i Romania, er ferdig med å gjøre det i Polen. Og i sommer, fylkesordfører, så hadde vi et scenario på forsommeren hvor amerikanske krigsskip gikk rett inn i fjæresteina utenfor Leningrad, St. Petersburg, med atomraketter ombord, uten at det fikk de protestene som det burde få fra Norge. Dette var en helt identisk situasjon, egentlig verre enn den såkalte Kuba-krisen i 1961, hvor hele det internasjonale samfunnet mente at Russland var gått for langt i å plassere ut atomvåpen opp imot USA sine grenser. Fylkesordfører, Rødt er av den oppfatning at Norge nå brukes som en frontlinjestat i forhold til USAs forholdsvis aggressive omringning av Russland, og skjerper en spenning i forhold til et av våre naboland som vi i all hovedsak har gode erfaringer med, og som gikk så langt at på rent ideologisk basis tidligere i år, så nekta Norge å stille på seiersdagen og være til stede under seiersdagen i Moskva, knyttet til at man knuste Nazi-Tyskland. Og det er et land som da frigjorde hele Finnmark og Nord-Troms og trakk seg greit ut igjen, og det finnes ikke annet enn god erfaring med deres deltakelse i den krigen. Fylkesordfører, når pluss blir minus, så blir fort minus pluss. Det er altså et forkvaklet, omsnudd verdensbilde som nå verden fortolkes innenfor, og i mitt neste innlegg vil jeg berøre litt om hva dette vil kunne ha å si for landtidsstrategien for Norge når det gjelder forsvar. Takk. Takk for det. Trud Berg, Arbeiderpartiet, deretter Kjell Are Johansen. Trud Berg, vær så god. Fylkesordfører. Det var ingen god dag for den jevne bodøværingen når den forrige langtidsplanen for forsvaret ble vedtatt. 10 år med lyden av kampfly hadde blitt en del av bodøværingens identitet, og i Bodø er vi vant til at vi hver ukedag i titida og ettida avbryter oss selv midt i en setning for å la F-16 fly over før vi fortsetter setninga der vi slapp. I 2012 vedtok Stortinget å flytte jagerflya til Ørlandet, og Bodø og Nordland gikk inn i en dyp, dog heldigvis ikke unødvendig lang sørgetid. Å flytte ut F-16 var ett av mange grep som ble vedtatt den gang, og flyttingen av jagerflyene er i god rute, om en vesentlig dyrere enn tidligere bestemt. I behandlingen av forrige LTP sa en samlet stortingskomité at kampflybeslutningen skulle definere Norges forsvarsambisjon, og at lokaliseringsbeslutningen skulle sette retning for hele luftforsvarets lokalisering og organisering. Derfor sa også flertallet den gang at generalinspektøren for luftforsvaret skulle ha sin base på Reitan og i Nord-Norge. Forsvarets operative hovedkvarter har sin beliggenhet lagt der den er, blant annet på grunnlag av nordområdenes sentrale betydning for norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. FOH er Norges og NATO-alliansens vindu mot nordområdene.
I tillegg til FOH ligger Nasjonalt luftoperasjonssenter, også kalt NAOK, på Reitan. Og her burde også generalinspektøren vært. Men når den borgerlige regjeringen nå har lagt fram sin langtidsplan, er Luftforsvarets øverste leder plassert på Rygge, umåtelig langt unna den operative ledelsen av Luftforsvaret. Fylkesordfører, de nye kampflyene F-35 blir Norges nye strategiske kapasitet. De skal ledes av FOH og NAOK på Reitan som en felles operativ ressurs i nært samarbeid med alle forsvarsgrener og våre allierte. Sjefen for det hele, derimot, skal sitte på Rygge. Vi i Nordland Arbeiderparti er dypt uenige i at Luftforsvarets øverste taktiske ledelse likevel ikke flyttes til Nord-Norge og Reitan, der det av militærtaktiske årsaker faktisk hører hjemme. Og jeg kan ikke for mitt bare liv forstå at Nordland Høyre i en lojalitetsrus til sittende regjering ikke har blikket vendt mot nord, men nesa godt plassert i Oslo-gryta. Og med det bidrar til at det å la være å flytte generalinspektøren nordover dit han hører hjemme, blir enklere å gjennomføre. Her burde vi, som tidligere, stått samlet i nord. Takk. Takk for det. Da er det Kjell Are Johansen, Arbeiderpartiet, deretter Per Gunnar Skotum andre gang. Kjell Are Johansen, vær så god. Fylkesordfører, jeg har lyst til å starte egentlig med litt lite sitat fra dekter Rolf Jacobsen. Se oftere mot nord. Oftere, det meste er nord. Det tror jeg regjeringen med Høyre sin statsråd har glemt. De skal ikke flytte GIL til Bodø. De skal ikke følge opp tidligere vedtak. De skal flytte helikopterne til Rygge. De skal legge ned baser i nord for å svekke forsvarsevnen. De skal redusere kystvakten med to skip. De svekker beredskapen. Det er ikke å se mot nord. Det er ikke å følge opp nordområdepolitikk som har vært egentlig unisont gjennom at det må styrkes i Stortinget. Det er en svekkelse av nord, det er en svekkelse av forsvaret. Alle er allikevel enige at det må gjøres endringer innenfor forsvaret. Man må se dette i et langt perspektiv, et 20-årsperspektiv, som regjeringen sier. De skal si de skal satses 165 milliarder i denne perioden. Utfordringen er av de 165 milliarder de skal øke med, så det er 40 milliarder som tas over intern effektivisering. Så det er kun en styrking på 125 milliarder kroner. Cirka 6 milliarder per år. Det er ikke store satsinger på forsvaret, når vi vet hva som skal, og alt og nye investeringer skal tas over dette. Jeg vil selvfølgelig snakke litt om Andøy. Regjeringen har foreslått å legge ned Andøya og flytte MPA til Evenes. Andøy støtter fullt ut delt løsning der vi skal bygge opp Evenes som en kampklar base for F-35, der vi også skal ha styrkeproduksjon. Men det er viktig at vi ivaretar basestruktur i nord, som gjør sånn at vi har mulighet i strid til å ta imot allierte styrker. Dersom vi får en strid, så vil MPA bli flyttet langt ifra nord. Og vi må ha to baser for å kunne ta imot alliert støtte. Vi har jobbet mye opp mot regjeringspartiene. Høyre sier her at vi må stole på det som kommer fra regjeringen. Vi har feil på feil på feil i PwC sin rapport fra regjeringen. De sier blant annet at det kun vil berøre 10-5% av Andøyas befolkning. De har brukt fullstendig feil tall i forhold til hva det var. 15% av Andøyas innbyggere blir direkte berørt med å miste arbeidsplassen på flystasjonen. Skal du sammenligne dette mot Oslo, så er 30 000 arbeidsplasser blitt tatt bort. Det ville aldri vært akseptabelt en annen plass. De sier at et hus på Andøya, på grunn av støyutslipp, dersom det skulle bli en base som ikke vi ønsker, koster 6,7 millioner. Et hus på Evenes, som skal ha sin base, vil koste kun 1,6 millioner. Vi har stilt spørsmål ved disse tallene. Regjeringen vil ikke svare på dem. Høyre sine representanter i Nordland er passiv. De tør ikke å stille regjeringen spørsmål rundt tall i langtidsmeldingen. Det beste for landet Takk. Er en delt Takk. Løsning. Da er tida ute. Takk for det. Per Gunnar Skotum, Rødt, andre gang. Deretter Bjørnar Skjæran, andre gang. Per Gunnar Skotum, vær så god. Takk, fylkesordfører. Det finnes en illusjon som vi lever på i Norge, nemlig at Norge er en fredsnasjon. Det er ikke korrekt. Norge er blant de landene som desidert i verden som går mest til krig, og det har vi gjort siden 1991.
Og hadde det ikke vært for den sterke folkelige mobiliseringen i 2003, så hadde vi tatt del også i Irak-krigen, som politiske leder i landets nest største parti egentlig gikk inn for. I 2011 så var vi med på å bryte i støkker og ødelegge fullstendig det mest velfungerende landet i Nord-Afrika, Libya. Vi slapp 25% av alle bombene, og noe av den utviklingen vi nå ser i Midtøsten, med krig i Syria og et IS, et fundamentalistisk terrorbevegelse, delvis på offensiven, skyldes ikke minst at vi reiv i støkker Libya, fordi våpen og utrustning kom derifra etterpå. Fylkesordfører, vi var delaktige i en krig i 60 sekunder igjen. Jeg får vente til en annen anledning. Takk. Takk for disiplin. Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet, andre gang. Vær så god. Fylkesordfører, for Nordland Arbeiderparti så er det to forhold som har vært viktige å ivareta i denne saken. Et sterkt forsvar i nord og berørte lokalsamfunn. Ifra regjeringen så beskyldes vi for at det siste handler om distriktspolitikk. Jeg skjønner at de synes det er et skjellsord. Det er det ikke. Men forsvarspolitikk i nord er ikke distriktspolitikk. Det her forsvaret har sitt kraftsentrum, og sånn må det være også i fremtiden. Og jeg kan ikke slutte å forundres over Nordland Høyre. Senest denne vekken så gikk Høyre i Troms hardt ut mot kutt i forsvaret i nord. Sånn er det i fylke etter fylke. Rekken er sluttet. Det er kun i Nordland at det er sånn som vi har det her. Jeg må bare si en gang til, jeg gjentar bekymringen hva det her kan ha til å si for oss. Forsvarsministerens parti i Nordland svekker vår posisjon i de forhandlingene som nå pågår. Da er vi ferdig med debatten, og vi skal straks gå til avstemning. Fylkesordføreren inviterer Fylkestinget til å ta følgende votering. Vi tar først opp Høyres et forslag med positiv avstemning. Så går vi på komiteens innstilling punktene 1 og 2, 4 til 6, 8 til 11 og 13 til 19. Deretter går vi på komiteens innstilling på punkt 3. Så går vi på komiteens innstilling punkt 7 og komiteens innstilling punkt 12 og setter det opp mot Venstre sitt forslag. Da skal vi ha dekket inn alle sine forslag og alle får gi uttrykk for sine synspunkter. Vi tar opp Høyre sitt forslag til vedtak. De som støtter Høyre sitt forslag viser med stemmetegn og her stemmes. Høyres forslag er vedtatt, er falt med 8 stemmer. 8 stemmer for Høyres forslag, og Høyres forslag er falt. Det blir vel den rette måten å si det på. Vi tar opp komiteen sine punkter, forslag til punkter 1 og 2, 4 til 6, 8 til 11 og 13 til 19. De som støtter de punktene behag og seg ro, de som er imot de punktene, viste med stemmetegn og her stemmes. Punktene er vedtatt mot 8 stemmer. Så går vi på punkt nummer 3. Punkt nummer 3, de som støtter komiteen sitt punkt nummer 3, behagelse ro, de som er imot det visst med stemmetegn, og her stemmes. Punkt nummer 3 er vedtatt mot 8 stemmer. Vi går på komiteen sitt punkt nummer 7. De som støtter komiteen sitt punkt nummer 7, behagelse ro, de som er imot det punktet visst med stemmetegn, og her stemmes. Da er komiteens innstilling til punkt 7 vedtatt mot 10 stemmer. Så går vi på komiteens innstilling til punkt 12. Vil det være sånn at de som er imot totalt punktet får da i et uttrykk? Nei, det får de ikke. Så vi er nødt til å ta først opp Venstre sitt forslag til punkt 12. De som støtter Venstre sitt forslag til punkt 12 viste med stemmetegn, og her stemmes. Venstre
Venstre sitt forslag til punkt 12 fikk 14 stemmer og falt. Så tar vi opp komiteen sitt innstilling i punkt 12, og de som støtter komiteen behager seg ro, de som er imot det viser med stemmetegn og stemmes. Punkt 12 er vedtatt mot 9 stemmer. Da er vi gjennom avstemningen på sak 133. Vi går videre til sak 134. Det er